da returnerer vi tilbake igjen. Vi snur her litt sør for Ringnes. Og da går turen tilbake igjen mot Lillehammer. Turen tilbake igjen har jeg tenkt å ta igjennom Lillehammer sentrum. Tar over Ringnesbrua og sykler videre. Jeg er litt usikker om jeg tar gågata eller om jeg tar veien på nedsida. Det ble heldigvis fin temperatur i dag, for da jeg startet så var det liksom småkaldt på armene, men det ble utrolig bra. Litt motvind har jeg hatt hit nedover, så det var deilig å få vind litt i ryggen nå. Mange syklister har vært ute i dag og vært fint av litt selskap på veien. Det var morsomt å se at det er andre som også har glede av å holde på med sykling. Det er fine, slette sykkelforhold her i dette området her jeg sykler nå, med lite motbakker og bratte underbakker og bratte motbakker. God intervalltrening med de små bakkene som er her. Turen i dag blir også på ca. 40 km, 4 mil. Da kan jeg jo fortsette å fortelle som det var det jeg begynte med der borte, der det var så veldig mye motvind. Jeg måtte bare slutte. Da jeg startet YouTube-kanalen, så vil jeg helst ikke vise meg foran kamera. Jeg er litt genert, så jeg trives best bak kamera. Men etter hvert som YouTube-kanalen har utviklet seg, så er det bare mer og mer morsomt å være foran kamera og prate litt. Selv om det er noe som er negativt til det, men noe som er positivt. Egentlig så bryr jeg ikke meg så veldig mye om de negative kommentarene. Jeg gjør ting jeg liker å holde på med. Men jeg er takknemlig for alle som ser på mine filmer. Jeg gjør ikke det her for å få en kjempeinntekt. Det gjør jeg